side så jo Norge, Norge jo et av verdens beste land å bo i fortsatt. Men samtidig så det jo ekstremt mange tegn som går i dårlig retning. Altså det tydeligste valutakursen. Ja. For å ta sånn veldig enkel ting, at liksom at kronen har rast. Og så kan man diskutere om hvorfor den har rast. Jeg vel en av de som har vært her og sagt før at snakket om at jeg ikke likte utsiktene til den. Ja, de klippene for øvrig, altså det en ting som da åpenbart resonerer og folk vil ha svar på. For liksom det jo de, du får de mainstream media kommentatorforklaringene på det, og så får du liksom dine altså de uavhengige forklaringene, og sånn som også Peter Warren sa på Twitter, bare sånn, han skjønner ikke hvorfor media, eller altså de store mediene spør altså folk som ikke har peiling, som ikke driver med dette her, om hvorfor krona svak, hvorfor spør de aldri de som faktisk driver og kjøper og selger i valutamarkedet, hvorfor ting, hvorfor det går så dårlig? Altså det, og det er jo liksom litt sånn, et lite sånn sidestikk fra han da, og det er jo, men til dine kommentarer tidligere rundt den norske krona, det går jævlig bra sosial medier, for folk søker det og lurer på hvorfor dette skjer, og at man ikke får den fulle og hele forklaringen i tradisjonelle medier da, tror jeg. Der føler jeg jo at det er der har jo skjedd heldigvis en dreining nå, for jeg føler jo særlig Hilde Bjørnland i BE, hun har jo nå endelig begynt å snakke om at den norske relative produktiviteten da har utviklet seg dårlig. Hun som var gjest hos deg, eller? Ja, ja. Og skrevet en paper om det, og den begynner å komme inn i debatten, og det er klart at det tar det tar tid før sånne ting viser seg i tidsseriene. Da. Men hvis du dekker det som journalist, da, så tenker jeg sånn som jeg skrev om NAV-reformen i sin tid, hvis du husker NAV-reformen, før så hadde du... Fra A-etat, liksom? Ja, du hadde A-etat, ja. Som skulle hjelpe deg med altså med jobb, ja. Og så hadde du sosialkontor i kommunen som skulle hjelpe deg liksom, hvis det var krise, og så hadde du liksom, folketrygden som skulle gi deg pensjon. Ja. Og så kom den store reformen, det var vel han Dagfinn Høybråten, røyklovens far, KrF, han var en av de store som sa da, at liksom, vi skulle vekk med vi skulle vekk fra tre dører. Du skulle få en dør, fordi at veldig mange av de som fikk sosialhjelp, ja. De trengte jo egentlig jobb. Så da skulle du liksom få råd om det, og veldig mange av de som trengte, som liksom ble dyttet ut på jobb, de trengte kanskje å få sosialhjelp. Så du skulle få ei dør. Det var den store... Kongstanken. Kongstanken blant NAV. Og så kom jo NAV da etter sånn... og masse frem og tilbake, og et jævlig kaos å integrere det her, og datasystemen og sånn. Etter en sånn 10 års tid, så begynner de første evalueringene å komme. Og da viser de at nå funker NAV... litt dårligere enn de gjorde før. Den største sånn offentlige reformen etter sånn x antall år, og så viser det seg at det NAV egentlig er blitt, er at det er blitt en dør, og så går du inn den døra, så har du fortsatt i hvert fall 3 dører. Så hele reformen er da fra 3 dører, det skulle bli 1 dør, men så er det blitt 4 dører i praksis. Det er et sånt jævlig kaos og integrasjon der, og de deler ut nesten, ja, de deler jo ut 400 milliarder kroner, eller hva som går gjennom det systemet der. Og jeg husker jeg skrev om det, og da har du alltid som journalist at vi må finne et case. Og alle, hvordan finner vi et case, hvem er det som vi snakker om, så vi drar jo bare på et NAV-kontor. Så bare satte vi oss ned i resepsjonen på det NAV-kontoret, og så ventet vi. Og ganske riktig, så kom det inn, da kom jo verdens beste case inn døra etter 10 minutter, for da kommer jeg inn en dame som var liksom, hun hadde slått seg, ikke sant? Så hun var jo bandasjert fra topp til tå. Og liksom så ut som en sånn mumie fra en sånn Indiana Jones-film, med 2 krykker da. Så står hun foran luka i NAV Asker, for dette var, da hadde hun da blitt sykemeldt naturlig nok, det kunne du jo se. Ja. Men så hadde legen henne sendt sykemeldingen til feil NAV-kontor.
I stedet for å sende det, for du skulle sende det til egen sånn NAV-skjema, ja. Så hadde han sendt det til NAV Asker. Så da hadde hun med seg hele liksom, sykemeldingen og alt sånn fysisk. Da. Og så skulle hun prøve å få de i kassa eller bak luka da, til å ta imot det, mens de sa bare «Sorry, liksom, du må sende det til rette, og vi kan ikke ta imot det her». Og hun klikket jo i vinkel, og... Og vi fikk jo verdens beste sak da med liksom henne og sånn, og nå har de sikkert gjort om det der i NAV, men det er en sånn, det er en sånn fantastisk eksempel på, ja. På at alle gjør det, reformen blir der med alle disse menneskene som da foreslo NAV at dette skulle bli så bra. Mm. Og så er det blitt et mareritt. Det, å høre da unge uføre, for eksempel, fortelle om sine møter med det systemet her. Mm. Det er sånn, når jeg hadde møtt noe, hver gang jeg hører om en sånn... Jeg tror at NAV er en av hovedgrunnene til at mange innvandrere, eller ikke-vestlige innvandrere, eller brune innvandrere, for å si det sånn, føler at det er mye rasisme i Norge, det tror jeg er NAV-systemet. Mm. At det bare min lille erfaring med sånne kantete byråkratiske systemer, var at hvis jeg hadde vært innvandrer da, ja. Så hadde jo jeg tenkt at noe så jævlig teit som det systemet her, det må jo bare være fordi at de er rasister. Mm. De er ikke sånn. Det må være, de må ha noe mot meg. Mm. Og det tror jeg du har fått i den der kantete. Så, som nordmann så vet du da at nei, så kantete er norske byråkrater, at liksom, hvis du ikke har med deg skjemaet ditt, så ja, jeg ser at du har mye bandasjer og sånn, men du beklager liksom, jeg har andre jeg skal hjelpe. Nå får du klart å komme deg hit, så da klarer du å komme deg hjem og scanne de papirene også, og sende dem til riktig e-post. Mm. Altså, vi skjønner at det er kantethet, altså den sånn verste siden av Norge. Mm. Men hvis jeg hadde stått der som da, en afrikaner, da, så hadde jeg jo tenkt at dette er jo dette er nødt til å være rasisme. Ja. Dette er så vrangt og vanskelig at det kan jo ikke være sånn. Nordmenn opplever ikke dette her. Ikke sant? Nei, altså nordmenn opplever ikke det her. Nei. Så den er hele den der... og det er jo sånn introduksjonsprogrammene til flyktninger og sånn, ikke sant? Det er jo sånn veiviser i NAV. Mm. Jeg husker da jeg skrev over innvandringsselskapet, så hadde jeg en sånn somalier som var på meg, for han jobbet da i NAV, og ville at jeg skulle skrive om ham, og jobben hans i NAV var liksom å hjelpe andre somalier i NAV. Ok. Så sa jeg at jeg, for han mente at han var da liksom eksempelet på en produktiv somalier, så sa jeg at jeg skjønner jo at det er fint for deg å ha fått deg jobb, men jeg gidder ikke skrive en artikkel om at det er en vinneroppskrift, at somalere skal lære nyankomne somalere å sno seg rundt i NAV. Mm. Det er liksom ikke en, det er ikke en sånn, det er ikke sånn jeg tror Norge skal bli rikt i fremtiden. Mm. Stift et kult IT-selskap, gjør noe et eller annet. Men ikke gi meg den at dette er, og der har du, vi hadde noe, vi hadde en sånn fantasihistorie i Norge om at oljen og gassen, det var ikke bare at vi var heldige, vi var utrolig flinke, vi var så produktive. Mm. Og det stemmer jo ikke med erfaringen hvis du har jobbet med utenlandske selskaper. Altså når du ser hvor mye konkurranseutsatte, altså hvor flinke folk i utenlandske store selskaper er, mm. Det er bare ikke sant lenger at vi nordmenn er... altså, og det er det som nå blir avslørt, ikke sant? Norge er i ferd med å bli et middelsland. Mm. Det er det kronekursen er i gang med. Vi blir middels. Polakkene gidder ikke bygge husene våre lenger. Det var det hun sa i podcasten din, hun Hilde... Hilde Bjørnland. Ja, som også at vi har lav produktivitet. Vi har høy produktivitet, men produktivitetsveksten er lavere. Ja. Sånn som i Norge så har produktivitetsveksten vært cirka 0,5% til året vel. Mens for eksempel har USA, da, særlig mot dollaren, så har produktiviteten faktisk vært 1%. Sånn at produktivitetsveksten har vært dobbelt så høy i USA. Mm. Og det er... I det lange løp så er produktivitet det eneste som betyr noe. Mm. I økonomisk teori, altså hvor flink er jeg til å gjøre noe? Og jeg tror jo at i Norge så er jo ta NAV da, det er jo negativ produktivitet. Mm. Altså sånn reelt sett. Og det er veldig mange så, i Norge så med den stadig eller tenk deg når du er i Arendal da
og du ser 150,000 mennesker som da tar en uke av produktiv tid, og det jævlig gøy, ja, det kjempegøy i Arendal, masse hyggelige folk, knallmorsomt å gå rundt og være en S-lær, eller Wolfgang V. Du koste deg, du også, tror jeg. Ja, det var hyggelig, ja. Det var, og, men det er jo ikke produktivt, altså det er jo ikke produktivt at vi samler 150,000 mennesker som, og så tar det, det vi da gjør der at du ser alle mulige viktige temaer, ta sånn som Norge sikker, norsk sikkerhet, kjempeviktig tema, men alle tar da og vrir det inn på at liksom det viktigste for norsk sikkerhet er at vi skal få dette IT-systemet eller disse energiløsningene, altså du tar. Det er jo det PR-rådet vi gjør, at man kobler seg på en eller annen debatt og later som man har en løsning. Det er sånn at nå etter Ukraina så snakker alle om sikkerhet. Mm. Det er blitt det store som om vi har sikkerhetsløsningen. Telenor også, ja, skal Telenor. Tjene penger på sikkerhet nå. Nå er det sikkerhet, sikkerhet, sikkerhet. Og så kommer det et nytt buzzord, og så kaster man seg over det. Mm. Og det er en sånn fin måte å og kuke til samfunnsdebatten, da, for at i stedet for at vi snakker om sikkerhet på en ordentlig måte, og der finnes det jo et knep for å unngå det, og det er jo, du må snakke med de som er opptatt av sikkerhet før du blir mot det. Ja. Det er min sånn journalistiske regel der. Mm. Ikke snakke med de som hiver seg på det, ikke når McKinsey kommer med en Norwegian Energy Independence, ikke sant? Da skal de ut og lure en minister. Du må snakke med de som virkelig har de kjipe folka som har vært opptatt av det her, og ikke kjipe, men de alle har syntes har vært kjedelige, som har gått litt under radaren, for de vet noe om det, de kan det virkelig, som oftest. Men det som var liksom problemet, at altså den lave veksten, at vi, altså hun påpekte også på andre ting i en veldig kort rant der, hvor vi har i forhold til andre land, må jeg bare arrestere meg hvis jeg husker feil her, så vi har veldig få entreprenører, vi har veldig få nyoppstartede selskaper, vi har mindre av alt som kommer, og så undertonen av disse tingene her er jo den risikovilje. Det verste er at vi snakker jo om, hvis vi husker tilbake til 2000-tallet, eller vi kan ta Bjørnland da, det hun påviser er sånn at vi hadde en veldig høy kronekurs, da liksom oljepengene virkelig, oljeinvesteringene flommet tidlig 2000-tall, og da fikk vi også en veldig høy, og det er klart liksom alle skulle investere i Norge, så da kjøper de masse kroner, og penger bøtta inn, så da fremstod vi også som ekstremt produktive, ikke sant? Alt vi gjorde ble jo til gull. Ja. Og så har vi da, siden den gang, så har vi da, en er at vi har at denne evnen til liksom at oljeinvesteringene smitter over og gjør andre ting produktive, det er avtatt. Og så viser hun i tillegg til at sånn ting som at norske renter har ligget litt lavere enn i utlandet, det spiller litt inn. Men hun, og så viser hun også til, hva var det jeg skulle si? Skal jeg hente opp klippet? Ja. Jeg tror Hans Sindre Nordby lagde et bra klipp på det. Vi kan jo høre på dette klippet fra din podcast da. Er du klar? Jeg er klar. Er krona blitt så svag? Produktivitetsveksten i Norge er lavere nå enn de fleste OECD-land, så det er på en måte hovedgrunnen til at krona har svekket seg de siste 10 år, og særlig de siste 5 år. Og det er jo det som gjør at kanskje investorer ikke er så interessert i å kjøpe norske kroner og investere i Norge, fordi man ser ikke helt hva avkastningen skal bli for de pengene man bruker her i Norge. Så i forhold til andre, så blir vi ikke fullt så flinke til å gjøre ting bedre, og det er hovedforklaringen. Ja, en er jo den lave produktiviteten i forhold til andre land, og hvordan vi ikke har så mange andre næringer. Vi har færre entreprenører, vi har færre selskaper med gründere enn mange andre land, så vi har ikke så mye sånn ekstraordinært som driver norsk økonomi oppover, og så er det den store offentlige sektoren, som de mener også holder norsk økonomi nede da. Hvorfor er krona? Ja. Nei, det er godt oppsummert. Ja, veldig bra oppsummert. Og det er jo en, det er sånn deilig at noen fagøkonomer sier det. Og så har hun fått kritikk da. Jeg så det var en fra SSB her som var ute og mente at denne
Og det er det vanlige med at produktivitetsveksten i Norge ikke er, at den har vært dårlig også i andre land. Mm. Er det ene argumentet? Mens jeg, her er jo der jeg føler at, en, at journalister kan ha en fordel da. Mm. Tilbake til NAV. For det er jo sånn, det går jo ikke an å komme på en eneste, nesten ett, med unntak av Nye Veier, så tror jeg ikke man kommer på ett eneste offentlig initiativ, eller bruk av skattepenger, som, er, altså som fikser noe, som gjør det bedre. Mm. Eller ta det mest skremmende, er jo med skolesystemet, som viser at Norge, Norge gjør det dårlig, sånn 20 år, det ble liksom skrevet bok om det, da Norge fikk PISA-sjokk, at vi fikk disse PISA-øvelsene, så viser det at Norge kom dårlig ut, og nå gjør vi det dårligere enn da vi fikk sjokk. Mm. Selv om vi har pøst inn penger i skolen, iPader, Chromebook, ikke sant? Altså, vi... altså, hvordan... Og det er det jeg mener, hvis vi skulle hatt, for å lage koblingen til kongefamilien, da, mm. så er jo da kongefamilien er jo et bilde på at Norge begynner å bli ganske dårlig da. Ikke sant? Vi har en ganske dårlig, dette er en dårlig kongefamilie. Dette, som er i gang, dette er en slapp, liksom, sånn som hele Norge, ikke sant? Og så kommer det alltid en eller annen sånn kjip fyr da, og sier at ja, men vi er, Norge er et ganske bra land. Det er ikke det vi snakker om. Norge, alle er enige om at Norge er et bra land å bo i. Jeg bor i Norge. Mm. Det er ikke sånn at jeg har lyst til å bytte ut Norge med Libanon i morgen. Mm. Men poenget mitt er at hvis man ikke kritiserer ting, og ikke passe på som bare det, så kommer vi til å bli et mye dårligere land. Det er, liksom, det er det som alle, hvis du kjører båt da, så må du tenke langt frem, og se, liksom, du må sjekke kartet, du må planlegge, du må følge med, og det gjør vi ikke i Norge, ikke sant? For alle, er, liksom, alle sitter på, oppe på flybridgen og er drita fulle, mm. og sier at vi har jo så jævlig fin båt, og vi har så mye bra, og dette har gått fint, og vi har seilt langt, og alt det der. Men nå er vi liksom, nå er vi, varsellampene lyser. Mm. Det er alvor. Men det eneste vi gjør er bare å måke på med sånn der, ikke ødelegg festen. Og hvorfor vil de ikke ødelegge festen? Det er jo fordi at det da mister et eller annet av favorittprosjektene deres, blir kanskje prioritert vekk da. Mm. Men det er et eller annet med sånn, denne endringen som jeg tror, altså forandringene går så sakte og er så usynlige, fordi vi er så i utgangspunkt i velsmurt land at hvis du først møter på en sånn kreft, ja, men nå kreft eller fødsel, så kommer sånn helsesystemet kikker inn. Du har lønn som kommer inn på konto, så du greier akkurat å få bukt med lånet ditt og forbrukslån og den forbruksfesten og den lånefesten som er der ute. Ting liksom føles som, altså de endringene som skjer veldig sakte. Hei, hei. Det var bikkja til neste her, så kommer det opp til skal ha litt kos. Men det som jeg snakket med Tayo, det jeg tror er at når folk merker de endringene skjer, altså ting blir litt dyrere, du får det litt dårligere, og du merker ikke at kjøpekraften blir dårlig før det er sånne monumentale hendelser i livet ditt, hvor du er, jeg brukte Syden som eksempel, jeg mener det er et ganske godt eksempel, du er sånn, jøss, så dyrt alt var i Syden nå, ikke sant? Og det er sånn, ja, faen, kronen er ganske svak, ja, liksom, nå setter jeg inn i det, og så er det sånn, så det betyr at jeg må betale mer for liksom Sydenferie, ah, shit, det var dyrt, og så merker du at matvareprisene, det var jævlig mye dyrere nå enn det var for 3 år siden, var det ikke, hva som skjedde her, og disse tingene her kommer opp mer og mer og mer, at ting føles som det går bra, fordi vi føler liksom helsevesenet har vært på, så står det noe gærent, men nå sprekker det litt opp at ting sklir ikke så godt som vi er vant med. Ja, følelsen er over, ikke sant? Det er det jeg tror veldig mange, at nå er det, lenge så var det meg og en del andre da, som satt og skreik om dette med NAV, og hylte, jeg husker sånn som jeg var, sammen med Kjell Erik Eilertsen, som en av de første journalistene i hvert fall, som skrev om hvor idiotiske disse investeringene til Equinor var i Nord-Amerika. Mm. Ikke sant? De har sløst vekk over 200 milliarder kroner. Ja, det har jeg glemt nå. Helt, og da vi skrev om det første gang, jeg tror det var 2016, 200. Eller var det 2014, over 200 milliarder kroner, bare gode penger, bare våst vekk. Ja. Men og folk bare gjespet. Det var bare helt sånn. Mens i dag, så tror jeg ikke liksom, for nå er vi ikke liksom, nå er det noe, det er fortsatt noen som har en fest på flybridgene. Ja. Men veldig mange sitter nede liksom, og det er klart, hvis du har en
alminnelig jobb, da, så begynner det å bli ganske trist å være nordmann. Mm. Og du har ikke råd til å leie en, han er polske håndverkeren lenger. Nei. Som skulle komme og hjelpe deg hver gang. Så det er blitt liksom en sånn... altså livet blir... Og da begynner folk å bli irritert. Og det tror jeg også skjønner. Syden er et godt eksempel. For vennene mine før, ikke sant? De var jo på Sicilia. De var så mye kule steder, Seychellene. Ja, ja. Og i år... Faen, hva er det? De sender meg bilder fra Albania. Nå ligger de og koser seg på liksom en eller annen strand i Albania, og hvor fantastisk maten er i Albania, og hvor hyggelige albanere er. Og det var slutt på liksom den... Ja, jeg har ikke lyst til å dra på ferie til Albania. Det er sikkert kjempefint å være i Albania, men jeg har lyst til å dra til Syriakus, ja. Jeg har lyst til å være på et fett hotell på Ibiza, eller og ha det bra i Malaga. Mm. Liksom dra ned og gå rundt med masse sånne russere i Tyrkia, og spise sånn dårlig tyrkisk, da holder jeg meg hjemme da. Ja. Det er nordmenns erfaring. Vi har blitt, og det er også sånn, som irriterer meg, at når valutaen din, det beste som kunne skje for alle nordmenn, det var at krona ble uendelig mye verdt. La meg gjenta det. Mm. At en krone ble verdt, hver krone ble verdt $1,000,000. Det hadde vært helt fantastisk. Alle skjønner det. Ikke sant? At hvis du da tjener 1,000,000 kroner, så ville du være verdt $1,000,000,000. Det er det beste som kunne skje for nordmenn. Altså, da hadde du hatt $1,000,000,000, og vi kunne bare importere alt. Mm. Det er liksom. Men i Norge så er det hele tiden, det er ikke bare dumt at kronen er gått ned, fordi at eksportindustrien vår går... Altså, når du ser de der landene vi har slått oss sammen med fallende valutakurser, altså, da er du liksom Argentina, Tyrkia, altså, du er nede i disse kokolandene, Venezuela, nede i disse sånne drittlandene, og hva er det de drittlandene kjente her? Så jeg husker jeg hadde en kunde som jobbet i Argentina som fortalte meg hvordan det var der. Mm. For han måtte alltid, når jeg solgte noe fram, så skulle han få pengene sine inn i Schweiz. Ja. Skulle aldri oppgjøre i Argentina, fordi at med ujevne mellomrom, da hadde jo han en dollarkonto i en argentinsk bank, altså hvor det står liksom for fremmede valuta, men med ujevne mellomrom, så tar jo argentinske myndigheter og beslaglegger alle utenlandske valuta. Så da ble det bare ekspropriert. Så han hadde jo da på den kontoen sin, så hadde han det absolutte minimum stående, og så hadde han alle pengene i Schweiz. Selvfølgelig. Og så fikk jeg da sånn nordmenn, og jeg skulle selge han inn til nordmenn, som syntes dette var litt sånn rart, at han skulle ha pengene inn i Schweiz, og ikke inn i Argentina, bla bla bla, og hvordan er dette? Altså det er selvfølgelig, hvis du skal drive business i Argentina, så er det sånn du må drive. Mm. Du kan ikke drive og ha pengene på konto, og så kommer plutselig, tenk deg med Wolfgang V da, hvis du hadde inntjeningen din kom i euro da, fra på en eurokonto via YouTube, og så tok den norske staten med ujevne mellomrom og bare eksproprierte det, fordi at de trenger utenlandsk valuta. Og så du hadde selvfølgelig opprettet en konto i Schweiz. Mm. Alle hadde gjort det. Mimmi Kristiansson hadde gjort det. Alle hadde gjort det. Ja. Men det er liksom, og det er der vi er nå i Norge, ikke? For at vi er blitt så, altså vi gidder ikke å sette krav til liksom, Du ser det med sløseriombudsmannen, man viser til disse idiotiske bistandsprosjektene. Mm. Men det er jo, alle vet jo at i neste år så kommer han til å kunne lage akkurat de samme reportasjene om like teite prosjekter. Ja, ja. Det er jo ingen som går inn og sier at nå skal vi slutte å ha samtidskunstnere som sprutbæsjer, fordi at vi faktisk har problemer med vannforsyningen i Oslo. Vi har sykehjem som ikke er bra nok, så da gidder vi ikke lenger å prioritere kunstnere som sprutbæsjer på bildene sine. Mm. Det bare dropper vi. Det hadde vært enkelt. Hvis du tar hvor mye er kultur